Jeg kan i grunnen ikke dy meg. Det er kanskje sånn at vi alle må lære oss at verden forandrer seg. Og for Rødt må det være vanskelig å bruke en analogi om kokpitter. Etter det første året hvor vi har hatt streik og pilotene har meldt seg inn i LO og har gått i 1. mai-tog. Så analogiene på hvem som styrer bør kanskje være litt annerledes. President, det går faktisk godt i norsk økonomi. Veksten er høy, og stadig flere kommer i jobb. Den registrerte arbeidsledigheten har ikke vært lavere på 10 år. Det er høy investeringsvilje, både i fastlandsbedriftene og på norsk sokkel. Økonomien er blitt mindre sårbar overfor svingninger i oljeprisen. Oljenæringen har vært gjennom en omfattende effektivisering, og nye prosjekter er lønnsomme, selv med en oljepris som er betydelig lavere enn dagens nivå. Internasjonalt så avtok veksten i løpet av fjoråret, særlig i Europa. Usikkerheten er fortsatt stor, blant annet knyttet til handelskonflikter mellom USA og andre land, og mulig lavere vekst i Kina og den uavklarte situasjonen rundt Storbritannias uttreden av EU. Hovedbildet er likevel at veksten globalt ventes å ta seg forsiktig opp fremover. Norske bedrifter har bedre konkurranseevne enn før oljeprisfallet. Det legges rette for økt aktivitet i norsk næringsliv fremover. Og vi ser tendenser til en økende industrialisering igjen, med hjemflytting og nyetableringer. Selv om rentene på vei opp er økt reallønnsvekst og et positivt syn på fremtiden, ventet å gi videre oppgang i det private forbruket. Samtidig er nedgangen i boliginvesteringene ventet å stoppe opp. Kort oppsummert, utsiktene for norsk økonomi er gode. Den gode utviklingen gjenspiller seg i arbeidsmarkedet. Det siste året har vi sett nedgang i ledigheten i de fleste fylkene, og reduksjonen har vært størst på Sør- og Vestlandet. Og sysselsettingen øker sterkere enn på lenge. Bare de siste 3 årene er det blitt 109 000 flere sysselsatte. Andelen som er i jobb øker etter flere år med nedgang. Og ekstra gledelig er det å se at sysselsettingen først og fremst kommer i privat sektor. Hele 4 av 5 nye sysselsatte har det siste året kommet der. Dette er gledelig fordi det styrker bærekraften i vårt velferdssamfunn. Og det viser at regjeringens politikk for vekst og omstilling virker. President, vi har lagt til rette for den gode utviklingen i næringslivet ved å holde igjen på offentlig pengebruk når aktiviteten i økonomien har tatt seg opp. På den måten har vi unngått unødvendig press på rente- og kronekurs. Samlet sett har finanspolitikken virket om lag nøytralt på aktiviteten i økonomien de siste årene. Det har gitt rom for vekst og sysselsetting i privat sektor. Bruken av oljeinntekter i budsjettet for 2019 svarer til 2,9% av statens pensjonsfond utfall. Det er en ansvarlig oljepengebruk. I alle budsjettene våre har vi holdt pengebruken på eller under den langsiktige rettesnoren på 3%. Selv om revidert nasjonalbudsjett i hovedsak er en oppdatering av budsjettet på grunn av ny informasjon, så har vi funnet riktig å øke utgiftene på noen områder. Blant annet krever forliset av KNM Helge Ingstad økte bevilgninger til Forsvaret. Vi har også økt bevilgningene til politiet og til PST, både til å forebygge og etterforske kriminalitet. Og vi har økt satsingen på klimatiltak, blant annet gjennom økte midler til klimavennlige investeringer gjennom Nysnø. Med revidert budsjett for 2019 legger vi til rette for at den gode utviklingen i norsk økonomi kan fortsette. En ansvarlig økonomisk oljepengebruk støtter opp under en konkurransekraft og nødvendige omstillinger som vi ser og trenger i norsk økonomi. Samtidig så bruker vi jo pengene på en måte som styrker vekstevnen i økonomien. Det legger til rette for et bærekraftig velferdssamfunn på lang sikt. I budsjettet for 2019 har regjeringen fortsatt satsingen på samferdsel, forskning og utdanning. Det er satsinger som støtter opp under nyskaping og produktivitet, og som vil gi oss flere ben å stå på i fremtiden. Endringene i skattesystemet som vi har gjennomført over år fremmer vekst og omstilling, og innebærer at folk kan beholde mer av sin inntekt. President, fremover vil vi stå overfor utfordringer i finanspolitikken. Oljeinntektene vil etter hvert gå ned,
Vi får en eldre befolkning som gir høyere utgifter både til pensjoner og til helse. De som er i jobb skal forsørge flere. Regjeringens svar på dette er å føre en politikk som legger til rette for at flere kommer i jobb, og bruke pengene i offentlig sektor smartere, slik at vi får mer ut av hver krone vi bruker. Vi gjennomfører også en omfattende digitalisering av offentlig sektor. Vi må gripe de mulighetene som ligger i teknologien, både til å gi innbyggere bedre tjenester, men også en mer effektiv administrasjon og frigjøre ressurser til de viktigste oppgavene fremover, og sørge for at vi kan bygge ut en god omsorg for et økende antall eldre, og sørge for at vi kan gi gode tilbud i helsesektoren. President, å ruste Norge for fremtiden innebærer også en sterkere satsing på klima- og miljøområdet. Regjeringens ambisiøse klimapolitikk virker. Siden 2015 er klimautslippene redusert med i underkant av 3%, og selv om det var en økning på 0,4% i fjor. Klarest ser vi disse endringene i transportsektoren. Vi opprettholder elbilfordelene, har rekord i andel nye elbiler. Det er 80 nullutslipps- og lavutslippsferjer på vei inn i norske fjorder og bukter de nærmeste årene. Andelen som reiser kollektivt øker. Og i går fremla regjeringen handlingsplan for grønn skipsfart med ambisjonen om å halvere utslippene fra innenlands skipsfart frem til 2030. Denne uken vedtok også Stortinget felles oppfyllelse med EU av utslippsmålet for 2030. Avtalen med EU vil gi gode og forutsigbare rammer for norsk klimapolitikk, både for kravene til å nå målene, men også for næringslivet om rammene fremover. Og i dag ser vi at den satsingen regjeringen har hatt på biodiesel øker antallet leverandører. Nå har vi nå inngår avtale om å kjøpe biodiesel til å gå over på at flytrafikken skal bruke mer av det fremover og sikre nye leverandører av nettopp biodiesel i Norge. President, som alltid er det usikkerhet knyttet til utviklingen fremover. Gjelden i norske husholdninger vokser fortsatt raskere enn inntektene. Men veksten i gjelden har avtatt noe siden sommeren 2017. Selv om utlånsrentene er lave, er husholdningene samlede utgifter til å betjene gjeld på et historisk høyt nivå. Og rundt nivåene for bankkrisen på slutten av 1980-tallet og finanskrisen i 2008. Husholdningenes gjeldsbelastning er fortsatt en kilde til sårbarhet i vårt samfunn. Med høy gjeld vil mange måtte stramme inn forbruket ved høyere rente, eller dersom boligprisene skulle falle markert. Også en eventuelt svakere vekst ute, for eksempel som følge av videre oppbygging av handelsrestriksjoner, vil kunne bidra negativt til oppgangen i norsk økonomi. Men det er også sånn at veksten her hjemme kan bli sterkere enn ventet. Dersom for eksempel oljeprisen fortsatt skulle bli høyere, eller dersom bedringen i konkurranseevnen trekker opp eksport og investeringer mer enn det vi nå forventer. Derfor er det fortsatt viktig at vi jobber for å bidra til at vi har en konkurransedyktig næringsliv, skaper flere jobber og sørger for at velferden på lang sikt blir bedre sikret. Så president, vi skal glede oss over den gode utviklingen i norsk økonomi. Flere kommer i jobb, veksten i økonomien ser ut til å holde seg høy, og selvfølgelig skal vi også ta høyde for de eventuelle utfordringene som kan komme oss utenfra. Budsjettet for 2019 er godt tilpasset situasjonen vi er i, og legger til rette for den gode utviklingen næringslivet kan fortsette. En økonomi som vokser legger også grunnlaget for en bærekraftighet i statsfinansene som vi trenger, og for at vi kan opprettholde og videreutvikle vårt velferdssamfunn. Regjeringen har staket ut en kurs som svarer på utfordringene for norsk økonomi på kort og lang sikt. I revidert budsjett holder vi fast ved denne kursen, som bidrar til å gjøre oss mer konkurransedyktig ved å investere i rammebetingelser for bedrifter, for næringsliv, i samferdsel og i utdanning, som gjør også at konkurransekraften vår blir bedre på lang sikt. Da åpnes det opp for et replikkordskifte, og første replikant er Jonas Gahr Støre. Støre.
Takk, president. Jeg får nærmest daglig henvendelse fra bekymrede ordførere som forteller om sommerstengte lensmannskontorer, om et fraværende politi og uverdige køer. Voldtektsoffere og andre som må stå i kø for å anmelde saken, i kø for å få den etterforsket og i kø for å få den opp for retten. Summen av kø, president, gir flere og flere kriminelle strafferabatt. Og det er nødvendig å være tydelig fra denne talerstol. Regjeringen har brutt det forliket om politireform som lå der. Den lukker øynene for den kritiske situasjonen i en reform som har sporet av. I stedet fortsetter underfinansieringen av politidistriktene og reformen. Det viser dette reviderte budsjettet. President, den skakkjørte reformen er Høyre-regjeringen og statsministerens ansvar. Ser statsministeren at utviklingen av denne reformen, underfinansieringen, for lite penger, er en av grunnene til at reformen går så dårlig? Og hvorfor benytter ikke regjeringen det reviderte budsjettet til å rydde opp? Statsminister Solberg. President, jeg hørte på morgenen i dag at Arbeiderpartiet ikke skulle være et slagordparti. Jeg er ikke helt sikker på om jeg synes at det stemte med den replikken jeg hørte nå. Det var i hvert fall ikke en replikk som viste at man hadde gått inn og sett hva vi faktisk foreslår i revidert nasjonalbudsjett. Vi foreslår å gi litt mer tid ved å ikke ta ut gevinstrealiseringen, så man beholder mer enn vi la inn i budsjettet i politidistriktene. Vi øker med 100 millioner kroner i utgiftsløft for politiet. I tillegg så styrker vi betydelig til PST for å sikre at vi har virkemidler fremover, også for å bekjempe den typen kriminalitet som er en fare for samfunnssikkerheten. Et av de altså største satsingene vi gjør i revidert nasjonalbudsjett er jo nettopp på å gjøre dette Norge tryggere. Ved å sørge for nye virkemidler, bedre økonomiske rammebetingelser for politiet og mer utstyr fremover. Da er det rart å høre en replikk som tyder på at man ikke har lest dette i det hele tatt. La meg ta et slagord her da, fra trontaledebatten i fjor. Da sa statsministeren, sitat, responstiden går ned, man kommer raskere ut, folks oppfatning av at politiet er mer til stede er sterkere enn tidligere, sitat slutt. President, dette slagordet er langt fra virkeligheten. En rapport som ble gjort blant politifolk, over 3000, om denne reformen, er nedslående lesning. 80% tror det forebyggende politiarbeidet blir enten dårligere eller likt som før. 80% oppgir at beredskapen blir dårligere eller likt som før. Og 90% oppgir at tilgjengeligheten for publikum til politiet er blitt dårligere eller likt som før. Nesten ingen av de spurte har tro på målet om et politi med tilnærmet like tjenester i hele landet. Så står statsministeren ved sine ord om at responstiden går ned, og oppfatningen om at politiet er mer til stede, at det gjør seg gjeldende blant folk. Statsminister Solberg. President, det er forskjell på slagord og sitat av en undersøkelse. Sitat av den undersøkelsen viste altså, og den viser det fortsatt, at folk opplever bedre tjenester fra politiet. Men så er det ingen tvil om at det er utfordringer i politiet, og at det er utfordringer i gjennomføringen av nærpolitireformen. Blant annet er den største utfordringen at sammensetningen av kriminalitet har endret seg betydelig. Ikke nødvendigvis at den har endret seg så mye som vi tror ut fra statistikken, men at vi faktisk har et politi som etterforsker det vi har sagt de skal etterforske. Det viktigste, det næreste, vold i nære relasjoner, overgrep mot barn. Jeg har opplevd et storting som gjentatte ganger har sagt at dette må vi gjøre mer på. Det gjør politiet nå. De bruker mye mer ressurser på at de har samordnet seg, etterforsker, sørger for at overgrep både her hjemme stoppes, og at overgrep som bestilles ute stoppes, og at folk fengsles. Det er en av de virkelige kvalitetsreformbiten av reformen. Vi etterforsker det vi faktisk har prioritert, noe vi ikke gjorde før. Større. Virkeligheten der ute. Jeg har her en liste over 120 ordførere som tidlig i juni skrev brev til justisministeren, forløp uten svar, og gi uttrykk for uro over situasjonen. Heidi Granli, ordfører i Gol kommune, sier det tydelig. Vi mener justisministeren har gått bort fra det forliket som var om politireformen, slik det var tenkt. Vi er bekymret på vegne av våre innbyggere. Hun beskriver for sin kommune redusert beredskap, færre politifolk på jobb, for å trygge innbyggerne i Hallingdal. Og det vi hører når vi reiser rundt i Norge, er at flere og flere distrikter opplever å miste de politifolkene de tidligere kunne stole på var tilgjengelige når skremmende situasjoner skjedde. Fra å ha politifolk de kjente ansatt i distriktet, må de nå vente på politistyrker som kan ha svært lang reisevei, som heller ikke har lokal kunnskap. Og mange lensmannskontorer står tomme, og rekrutteringen for å møte den nye typen kriminalitet, president, krever investeringer. Og de investeringene har uteblitt år for år. Det er en kronisk underfinansiering. Forstår statsministeren disse ordførernes bekymring for sine innbyggere?
Statsminister Solberg. President, jeg forstår at det er en bekymring i en endring som gjør at man ikke lenger kan gå på et lensmannskontor som jo ikke etterforsket vold og overgrep i nære relasjoner. Eller fant ut at det satt en overgriper i kjelleren og sørget for å bestille overgrep andre steder. Men at vi brukte ressursene på et kriminalitetsbilde som var litt, som jeg har sagt før, Egon Olsen-kriminalitetsbilde. Du kjente hvem det var, du så det og du hørte det, mens det nye kriminalitetsbildet er annerledes. Jeg synes egentlig at vi som politikere skal ta opp for et politi som gjør det vi har bedt om de siste 5-6 årene. Og sørge for at disse prioriteringene som Stortinget har vært så tydelig på, vold og overgrep mot barn, faktisk prioriteres. Da samler vi ressurser, da bruker vi det mer. Og så har vi et mye mer mobilt politi som reiser rundt og er mer til stede. Og derfor så har vi også sett forbedringer i responstiden. Men akkurat i omleggingen nå, det siste, den når man har flyttet på alle stillingene, så det er litt stopp i de forbedringene som har vært. Men jeg er helt sikker på, med noen få justeringer, så kommer denne reformen til å vise et kvalitetsløft for politiet. Neste replikant er Sigbjørn Gjelsvik. Gjelsvik. President, jeg synes det er uverdig at statsministeren og nok en gang representant fra regjeringspartiet bruker altså vold og overgrep og skyver det foran seg i argumentasjon. Folk som er rundt forbi i landet opplever at politiet er mindre synlig, at det ikke kommer når det er alvorlige hendelser. Det er faktisk en trygghet som folk i Norge må forvente. Og i svar til revidert nasjonalbudsjett i år, så skriver jo da regjeringen svart på kvitt at antall polititjenestemenn i operativ tjeneste i Norge i 2019 er færre enn i fjor. I Østpolitidistrikt eksempelvis, så er nærmere 50 færre polititjenestemenn i operativ tjeneste i 2019 enn det var i fjor. I Sør-Øst er det ca. 35. President, folk forventet tilstedeværende politi som stiller opp. Hvorfor går utviklingen i den retningen som en nå gjør, president? Statsminister Solberg. President, denne regjeringen har bevilget nesten 4 milliarder kroner mer til politiet. Vi har hatt en massiv økning i antallet både politistillinger og andre innenfor politiet. Men vi gjør også de kvalitetsbitene som lå i politireformen, samler ressurser, etterforsker mer, går i dybden på saker. Og jeg må si at jeg synes at det er et billig debattriks å si at et argument som et grunnlag for de prioriteringene, nemlig etterforskning av vold og overgrep mot barn, at det er uverdig. Dette er jo sannheten på politikontorene. 3% av sakene politiet har bruker 30% av etterforskningskapasiteten deres. Dette er de tunge overgrepssakene. De sakene som man må gå langt og grundig inn i, og de sakene vi, og det mener jeg alle på Stortinget har sagt, dette skal politiet prioritere. Det betyr jo at det er en reell prioritering de gjør. Og så er det mer politi ute å kjøre enn det har vært på mange år. Men jeg sier, vi er i en omstilling, og da er det litt justeringer som trengs. Gjelsvik. President, hvis det er mer politi ute å kjøre enn på veldig mange år, så er jo det litt spesielt at en eksempelvis i Østpolitidistrikt, det siste som har skjedd der fra politimesterens side, er altså at han har fjernet den beredskapsinstruksen som har vært de siste 10 årene, om at det skal være minimum 5 patruljer hele tiden. Den er fjernet fordi at den sier at den må bruke av overtidsbudsjettet for å oppfylle den. En har altså færre patruljer enn før. Og president, for å kunne sørge for å ivareta og det er viktige saken knyttet til vold og overgrep, ja, så må en både ha spesialister, men må jo også ha et lokalt tilstedeværende politi. Det er jo kombinasjonen der en må ivareta. Da må jeg sørge for å redusere i politidirektoratet som er ESA ut under dagens regjering, sørge for å styrke politidistrikter, sørge for at det er mer tilstedeværende politi. Hvorfor går utviklingen fortsatt i feil retning, og det er bare slagord som kommer tilbake fra statsministerens side? Statsminister Solberg. President, nå er det sånn at i dette reviderte nasjonalbudsjettet så legger vi altså inn mer penger til drift, vi legger mer penger til investeringer, vi legger mer penger til nye metoder i PST for å sikre oss på disse viktige. Det er en tydelig prioritering som er gjort av politiet i revidert nasjonalbudsjett. Og det er ikke alt som er perfekt. Det er områder i politireformen som vi må se på. Det er også områder hvor vi altså avdekker mye større mørketall enn det vi har hatt på kriminalitet tidligere.
Men det er også sånn at alle politikamrene i Norge har fått mer penger under denne regjeringen. Alle har fått betydelig flere stillinger under denne regjeringen. Men det er slik at man bruker noe mer på etterforskningsbiten av de tunge sakene. Fordi at kriminaliteten ikke skjer nødvendigvis sånn at du kan se de lokalt. Men fordi at det som før var ting som du kunne se på gaten, har flyttet seg til nettet. Det er en helt annen sfære å jobbe på i dag, hvor så mye av utfordringen til din personlige integritet ikke nødvendigvis skjer gjennom det som skjer på gaten her, men som faktisk skjer gjennom at noen stjeler identiteten din, utgir seg for noe annet, raner deg gjennom i nettet. Det må vi ha mer kapasitet på. Neste replikant er Marit Arnstad. Arnstad. President, ut fra denne runden så må vi da konstatere at regjeringen overhovedet ikke ser noen problemer med politireformen. Ikke erkjenner noen problemer knyttet til politireformen. Og hvis det er sånn, så må det være fordi denne regjeringen mangler evnen til å lytte til hva som faktisk foregår både innad i politiet og ut blant folk. Og det gjelder ikke bare politi. Det kan ikke gjelde bare politi. For det er jo nettopp det vi har sett i vår. Vi har sett at det foregår en massiv sentralisering, og folk er svært bekymret. De er bekymret for ambulansetjenesten sin, som sentraliseres innenfor de ulike helseforetakene. De er bekymret for sykehus. De er bekymret for høyskoler som kan bli lagt ned. De er bekymret for at det skal bli en ny sentralisering innenfor domstolene. Og de er bekymret for at nye kommuner og fylker skal slås sammen. Kommunalministeren sa for bare et par uker siden at alle kommuner under 5000 innbyggere har ikke livets rett. De er for små. Hva er regjeringens mål når det gjelder kommunene? Er det å slå alle kommuner under 5000 innbyggere sammen fordi de ikke har livets rett? Statsminister Solberg. President, nå har jeg to replikksvar svart at ikke alt er perfekt i nærpolitireformen, og at det er behov for å se på sider og det, og ikke minst områder å styrke. Da kan man ikke slå fast at vi mener at det ikke er noe galt, at det ikke er noen ting som skal justeres. Det blir, etter min mening, litt feilsitering da, av hva statsministeren faktisk har svart i to replikkordskifter. Men så er det sånn at jeg mener at det er viktig at vi har kommuner som er i stand til å levere gode kjernetjenester til sine innbyggere. Det er en av de største hovedutfordringene vi har fremover. Det kommer til å være den demografiske endringen i Norge. Det er en nasjonal utfordring. Derfor har jeg oppfordret til kanskje at vi skal få litt flere barn i dette landet. Den nasjonale utfordringen kommer mye raskere i mange små distriktskommuner, hvor det blir færre yrkesaktive og flere pensjonister og flere eldre. Utgangspunktet for å kunne gi gode tjenester betyr at man også må levere effektive tjenester lokalt. Og da er det en utfordring med en del av kommunestrukturen som vi ikke har hatt gode nok svar på gjennom de løsningene vi så langt har hatt. Neste replikant er Audun Lysbakken. Lysbakken. President, folk rister på hodet og ler av regjeringen sin jernbanereform, som altså har gitt, og vi teller fortsatt, 50 nye direktører til nå med tilhørende millionlønner, men ikke det folk vil ha, nemlig raskere og oftere tog. Etter hvert så begynner nå anbudene å bli godt etter i sømmene, president. Når det gjelder Sørlandsbanen så har det jo vist seg at de besparelsene regjeringen har reklamert med er tvilsomme, og nå begynner en også å se på anbudspakken for Trøndelag og Nord-Norge, der SJ kom ut i tet. Det er et regnestykke i Klassekampen i dag som viser at staten faktisk vil tape på at Vy ikke ble valgt, men at SJ ble valgt. For gitt at Vy, ifølge Klassekampens oppslag i dag, hadde oppnådd en også under det som er normal driftsmargin på jernbanestrekningene de opererer i dag, så ville selskapet tjent direkte eller indirekte nesten 200 millioner kroner over det en sparer på å velge SJ. Hvorfor er regjeringen opptatt av å gi disse pengene til svenskene i stedet for å bruke dem selv? Statsminister Solberg. President, i motsetning til representanten Lysbakken så mener jeg at det vi har sett nå med anbudsutlysningen er at det var helt riktig å gjøre dette. På samme måte som vi så det når vi gjorde det på Gjøvikbanen under Bondevik II-regjeringen. Hvor altså man fikk mer avganger, bedre kvalitet. Den gangen vant NSB. Men de kunne altså for det de var konkurranseutsatt levere en tjeneste billigere enn det de gjorde når de var i monopolsituasjon.
Det vi nå gjør er å realisere nesten årlig 1 milliard kroner som vi kan bruke til bedre kollektiv i byene, mer investeringer i jernbane eller andre ting som vi prioriterer ved at vi sørger for at vi har god drift. Samtidig så blir det flere avganger, det blir bedre kvalitet, det blir altså bedre tjenester til innbyggerne. Dette er en suksesshistorie om at vi faktisk, som vi egentlig avslører, at de 8 årene hvor rødgrønne politikere satt omstillingene i jernbanen på vent, det var 8 tapte år for å frigjøre penger til bedre investeringer i dette. President, statsministeren glemte jo alt det andre vi har fått med jernbanereformen. Så mange nye selskaper at det har blitt sammenlignet med et revynummer, samlede kostnader på over 1 milliard til omorganisering, og altså 50 nye direktører, hvorav mange hadde en 2-siffret prosent i lønnsvekst i fjor. Det hører vel også med i regnestykket, men statsministeren svarte jo ikke på det jeg spurte om. Nemlig klokskapen i å ha innrettet et system som gjør at en overhovedet ikke tar hensyn til muligheten for at et statseid norsk selskap vil kunne i sum få inn mer penger til fellesskapet fordi overskuddet går til den norske staten i stedet for eventuelt å gå ut av landet til enten kommersielle eier i utlandet eller til og med til den svenske staten. Hvorfor synes regjeringen det er greit at et eventuelt overskudd i jernbanen skal gå til den svenske staten og ikke til den norske? Statsminister Solberg. President, det er jo ikke sikkert at NSB hadde gitt et overskudd på de hvis ikke vi hadde hatt en konkurransesituasjon og de hadde vunnet den konkurransen. Det er jo ikke sikkert at vi ville realisert dette uten at det faktisk hadde vært en konkurranse. Det vi har sett er at vi ikke har drevet godt nok. Det disse anbudsgjennomgangene nå gjør, eller, og resultatene viser, det er faktisk at vi kan drive jernbane billigere enn tidligere i Norge, og gi bedre kvalitet og bedre tilbud til innbyggerne. Jeg synes at vi skal ha et ansvar for alle norske skattebetalere, som heier at hver eneste gang vi henter inn en skattekrone fra de, så sier vi, dette bruker vi på best mulig måte. For jeg vet at den skattekronen, den kunne du brukt på noe som din familie hadde prioritert til andre ting. Og det er en av de tingene vi får til når vi får bedre tilbud til lavere pris. Og så har jeg lyst til å minne om at dette er et replikkordskifte, ikke en spørretime. Derfor så svarer jeg på replikker med, replikk med svar på replikken, og ikke på som en spørsmålstime. Da er siste replikant Bjørnar Moxnes. Moxnes. President, vi ser bunadsgerilla, bompengeopprør, kraftopprør mot eksportkabler, vindmølleprotester, distriktsopprør mot sentralisering, og vi ser et AAP-opprør. Og det siste er jo fordi at tusener av mennesker er nå i en helt uholdbar situasjon. Enkelte har fått beskjed om at de mister AAP nærmest over natta, helt uten forvarsel, og de havner på sosialen når de skulle ha fått hjelp til å komme seg inn i arbeid i stedet, takket være regjeringens innstramninger i AAP-ordninga. Jeg lurer på hva Erna Solberg tenker om behovet for nødvendige endringer for å sikre at ingen mister retten til AAP før de er ferdig avklart, enten til arbeid eller til trygd. Statsminister Solberg. President, AAP er en midlertidig ytelse som skal være der for at du skal bli ferdig avklart og hvor du skal få hjelpetiltak. Den erstattet ganske mange andre ytelser hvor folk gikk mellom de og for å lage et ryddigere system. Det som ble en utfordring med AAP er at det til slutt ble et venterom hvor ikke det ble gjort avklaringer på god nok måte. Derfor har vi brukt mer ressurser på avklaring. Derfor sørger vi for at NAV skal følge tettere opp de enkelte brukerne. Derfor har vi en rekke andre tiltak. Og i tillegg så ser vi på andre ting som for eksempel at vi har gjort endringer i utdanningsordningene og kvalifiseringsstønad. Det betyr at personer som før har vært parkert på AAP skal kunne bruke andre ordninger for de egentlig ikke syke, men de har kanskje for eksempel kompetanseutfordringer eller annet. Så er vår målsetning å sørge for at vi blir ferdig med alle avklaringene før man avslutter i løpet av de 3 årene man kan få AAP eller en utvidet ordning. Men for mange, og det etterslepet vi har på det, jobber vi nå med å få gjennomført.